Tenkte meg ikke om hele dagen, nei. Nordmenn er fjellgeiter. Vi har gått i fjellheimen i generasjoner, og nå i dag krysser 30 000 turgåere Besseggen hvert år. Jeg personlig har ingen interesse av en spasertur. Dette er mer min måte å bruke den norske fjellheimen på. Betaler du meg en klem, vel?